Dette er en historie som ikke jeg opplevde selv, men som jeg fikk fortalt av en sykepleier. Veldig kort. Det var en familie som hadde en 10 år gammel jente som hadde fått uhelbredelig kreft og skulle dø om kort tid. Foreldrene hennes, de ville ikke at datteren skulle få vite noe om det, for de ville skjerme henne, og de ville at hun skulle leve så godt som mulig så lenge hun levde. De ville ikke fortelle henne om den dystre prognosen, og ville ikke at hun skulle engste seg. En dag ba den lille jenta en sykepleier som hun stolte på om å komme bort til henne. Hun hvisket i øret til sykepleieren. «Du, kan jeg fortelle deg en hemmelighet?» «Ja.» «Du må love å ikke si det til mamma og pappa.» «Ja, hva er det?» «Jeg er dødssyk. Jeg skal snart dø. Men du må ikke si det til mamma og pappa, for da blir de lei seg, og det vil jeg ikke.» Konsekvensen av å ikke snakke med sammen med en døende ble her. Altså, foreldrene mente godt, men det som skjedde var at den lille jenta måtte på den ene siden takle dødsprosessen alene, for hun skjønte det. Og for det andre så måtte hun også bære den skyldfølelsen, den tyngden om å ikke engste foreldrene sine. Så jeg mener at det, derfor mener jeg at det for en døende person er viktig å snakke med de rundt seg. Jeg synes det er en tid for å gjøre opp. Det man har usagt skal sies, det man har ugjort skal gjøres, slik at man får fred, og slik at når tiden for å dø kommer, så er det å dø alt som gjenstår å gjøre.